jobber som visuell kunstner og har i dette tilfellet fått et oppdrag av Groruddalssatsningen til lysvandringen. Jeg syns det har blitt veldig fint. Når jeg ser det nå i mørket, så er det jo overveldende pent. We are from Wyoming in the United States of America. We heard about this light festival, and so we wanted to come down and experience it. It's beautiful. It's been just a really nice walk, and the performances are wonderful. The fire dance, yeah, is nice. And the orchestra is nice too. Nei, jeg synes at dette er et veldig flott arrangement. Altså. Det er stemningsfullt vær og stearinlys og hyggelige folk og kaffelukt og bållukt. Og, ja, det er en veldig, sånn, veldig flott opplevelse. Jeg blir litt sånn stolt av å bo i Groruddalen når jeg kan gå langs etter denne elva og få den opplevelsen. Jeg synes det har vært kjempebra at det gjør det så stort. At det er folk som møter opp og setter pris på det. Ja, du, jeg gikk langs etter Fossumbekken, og så kom jeg litt ned til en sånn lysinstallasjon som var hengt opp mellom trær. We have just married recently. This is first week of her here, and I want to give her a glimpse of the cultural Norway. So, and this is the best place where I can show her that this is Norway actually. This is the Oslo, and this is the culture here. I can see there's some music, lights, some screen projections. It's an awesome gift from the Oslo to me and my wife. Dette vil jeg gjøre igjen.